Hva er du redd for? Velge feil studie? Økonomi? Ensomhet? Miste mennesker vi er glad i? Det er mye som er med på å skape frykt. Hver dag ser vi store oppslag i nyhetene. Krig, naturkatastrofer, pandemi, mennesker på flukt, mennesker som sulter, mennesker som lider og kjemper for å overleve. Hvor er Gud? I verden i dag lever 1 av 8 kristne under forfølgelse. I 2020 ble 1710 kristne kidnappet. 4277 kristne arrestert og fengslet. 4761 kristne drept for sin tro. I forfølgelsen ser vi levende kristne som setter sin lit til Gud. Midt i smerten, frykten og ensomheten. Jesus sa, «Hvorfor er dere så redde? Har dere ennå ikke tro?» En tro som trosser frykten. Er din Gud stor nok? Hallo, mitt navn er Morten Askeland. Jeg er generalsekretær i Åpne Dører. Og jeg heter Linda Askeland, og jeg er informasjonsleder i Åpne Dører. Jeg vil si hjertelig velkommen til alle sammen. Og det er utrolig kjekt å se alle som er her, se ungdommene som er her fra Kristkirken, og også se mange kjente fjes. Bare høre, Kanal U, er dere her? Jeg hørte ikke? Flott! Og dere skal være med etterpå og selge litt i kiosken, sant? Så da må jeg bare si til dere andre at dere må passe på at dere kjøper litt hos deg. Vi har folk her helt fra Finnmark ned til Kristiansand, og fra Bergen, eller Sotra, striler her, helt til Østlandet og Oslo og områdene rundt der. I dag er det kveldsmøte, og så er det kafé etterpå, og så i morgen starter vi med program klokken 10. Da er det lovsang og bønn først. Så klokken 11 så er det årsmøte, og så videre utover dagen så er det seminar med gjesten vår, som heter Ronald Boyd-Macmillan. Så det er også et reiseseminar senere på dagen. Kveldsmøtet i morgen begynner 7 og ikke 7:30. Og så på søndag så er vi sammen med Kristkirken her og feirer gudstjeneste sammen med dem. Så glemte du å si at i morgen kveld etter kveldsmøtet, da skal vi ha en litt mer uformell samling her inne som heter I sofakroken. Så den må ikke dere gå glipp av. Så må jeg si at vi gleder oss veldig til å høre på Ron, som skal forkynne. Han er fra UK, og jeg hørte han før i dag. Jeg må si, jeg hørte han for noen år siden, og han fortalte en av de morsomste historiene jeg noen gang har hørt. Og før i dag så hørte jeg han, og da fortalte han om en gang han møtte en person ved et bord på en reise, og spør han andre, hva gjør du for noe? Jeg er leiemorder. Og da trodde han at det bare var på tøys, men det stemte. Han var leiemorder. Og så sier han leiemorderen, en av dagene de sitter sammen der, sier leiemorderen, i natt kommer jeg for å drepe deg. Men det gikk bra, han er her i dag. Men han har en del utrolige historier å fortelle, og veldig mye å bidra med på konferansen her. Så gled dere. Og det handler altså om forfulgte kristne. Det handler om pastor Jeremiah fra Nigeria, som fikk sin landsby nedbrent.
Det handler om Vinita og hennes familie som ble angrepne av voldelige hinduradikale i India. Og det handler om vår familie i Irak og Syria, som dere skal få høre litt mer om i dag. Men så handler det om Jesus, og så handler det om deg. Så vi tror dette skal bli en fin helg. Det blir det. Det er fint om du bruker tid til å bli litt kjent med folk i pausene, eller etter møtet og i morgen også. Og så er det jo veldig flotte folk å bli kjent med her, da. Folk som har et hjerte for Guds folk omkring i verden. Så det er utrolig fint at dere er her for å høre fra Gud, og for å høre fra Guds familie omkring i verden. Jeg er veldig glad for å ha Fredrik med oss, sammen med team, som vil lede oss i lovsang. Og vi startet før i dag, da er vi som er ansatt, og hadde en kjempefin tid før i dag, og bare tilbe Gud og ga han ære. Og vi gleder oss til å være med sammen med de i dag og tilbe Gud her. Vær så god, Fredrik. Ja vel, det er det vi sier på Sørlandet. Ja vel, se det. Du kan få lov å reise deg opp. Så skal vi gå inn og tilbe Jesus sammen og løfte opp hans navn. Takker deg, Jesus, for at du er her. Takker deg for at denne kvelden er din, Jesus. Jeg ønsker bare å si at du er Herre. Du regjerer på denne plassen, Jesus. Priser ditt navn, Herre. Vi synger salige visshet. Han er min hyrde, kaller meg
Det bare så fantastisk å få komme sammen og prise Gud. I alle fall for meg så har det vært over et år der det har vært lite med den sammenkommingen. Men nå kan vi altså det. Det som fantastisk, det at i ånden så det ingen avstand. Så hvis vi kan tenke oss nå denne helga, når vi priser og tilber Gud, at vi gjør det sammen med våre søsken som blir forfulgt. De fleste her kjenner noen av historiene. Dere vil få et lite glimt på hvert møte. Aller helst så skulle vi hatt gjester. Men på grunn av korona så har ikke vi hatt muligheten til det. Derfor så skal vi vise noen filmer som kan få lov å være et vindu. Tenk på de som dere ser når dere priser Gud. Og tenk at vi står sammen med dem og løfter våre hender. Fortida full av ødeleggelse, og fremtida usikker. Hvor finner man håp i land som Syria og Irak? Mange ungdommer ser ikke håp. Anwar en av dem. Han mislykkes på skolen. Han hadde store depresjoner og smerte i magen, og han var på randen til å ta sitt eget liv. Men så møtte han Jesus, og alt ble forandret. Nå skal dere få møte Anwar. يحكي معي أختي تكون عم تبكي تصير تبهدلني تقول لي أنت إنسان ما فينك شرف أنت إنسان وأنت إنسان وأنت إنسان ما بيهمك غير حالك أنت شوف شو عملت بأمي شوف شو عملت بإخواتي شوف شو عملت فينا فتت على بيت أخوي لقيت كل الغرف مسكرة ما في حدا بس غرفتي مفتوحة والشناتي كلياتها مضبوبة غراضي وأكياس مضبوبة محطوطة على جنب خلي ليك أغراضك بالغرفة يا أما روح على البيت الضيعة وسكر طبعا ما خلاني أحكي شيء وقت رفيقتي قالت لي على مركز أمل إنه هي فيها تساعدني بأجار هذا البيت بالدفعة الأولية اللي هي يعني أضعاف الأجار. عرضت علي كمان إني أشتغل أنا وساعد بمركز أمل إني أعلم طلاب أول شيء بالضيعة وبعدين بالمعهد. مركز أمل هو اللي ساعدني لحتى أطلع من هذا الظرف بعد الخيار الكبير اللي اخترته اللي هو إني أنا رح أترك عائلتي وأقعد لحالي. ساعدني إني على الأقل إني بلش بداية جديدة يكون عندي أمل حتى إني ممكن لقدام يصير عندي فرص ومستقبل تاني. أنا لو ما في مركز أمل كنت هلا بلا شغل وما قدرت حتى إني كنت هلا هوملس وبلا أي شيء بحياتي ما بعرف أنا كنت مجمد بحياتي وما بعرف شو بدي أعمل. Du kan få lov å reise deg opp igjen. Ga oss frihet. Jesus.
tok han gjort til skam for vår skyld, da han for oss. Derfor lar vi vår lovsang, derfor lar vi vår lovsang stige opp til vår Gud. La være ditt hjerte, la være tunge, alt som er vonde, rope ut. Jesus er Herre, gi ham all ære. Stort er hans navn, stort er hans navn. Synger og lever i hans bunnløse nåde. I hans bunnløse nåde. Mørket mister sin makt. Han har satt oss fri. Døden er for alltid beseiret. Jesus seier er vår. Han gjør allting nytt. Derfor lar vi vår lovsang stige opp til vår Gud. La være ditt hjerte, la være tunge, alt som handler, rope ut. Jesus er Herre, gi ham all ære. Stort er hans navn, stort er hans navn. Synger halleluja, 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 halleluja. Hellig, hellig, Herre allmektig. Halleluja, halleluja, halleluja. Mens vi synger denne sangen, la det bli en sang fra ditt hjerte. Bare fortsett. La det bli en sang fra ditt hjerte som stiger opp, så kobler vi oss på hele kirka som er rundt omkring i hele verden. Lovsangen som er i himmelen, som pågår hele tiden, som synger hellig, hellig er Gud, Herren er mektig. Skal vi løfte opp vårt hjerte til Jesus i kveld? Synge ut, halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Hellig, hellig, Herre allmektig. Halleluja, halleluja, Stort er hans navn, Jesus. Stort er ditt navn. Stort er ditt navn. Kan vi ikke bare mens du står der du står, og der du sitter, og begynner å koble hjertet ditt på Jesus. La han få din lovsang i kveld.
synge ut din egen sang til ham. Takker for det her, hans trofasthet imot deg. Stort er ditt navn, Jesus. Stort er løfter opp ditt navn,
takknemlig for deg, Jesus. Takk for at vi ikke trenger å bøye kne for en mengde guder ut ifra hva vi trenger, men at vi får lov til å bøye oss for deg, uavhengig av hva vi trenger. Tusen takk, Jesus, for at du er stor nok til å romme alt i oss. Tusen, tusen, tusen takk, Jesus, for at du er så god. Fyll oss med glede og styrke.
deg, Jesus. Ingen andre enn deg, Jesus. Ingen andre enn deg, Jesus. Halleluja. Jeg blir skikkelig glad, jeg. Får lov til å tenke på Jesus. Alt han gjør, alt han har gjort. Og det var fantastisk at han, når han døde på korset, så sa han at det var fullbrakt. Men likevel så er han like aktiv i livet vårt i dag som han var før han sa det fullbrakt. Det er helt fantastisk. Tusen takk, Jesus.
Jesus en skikkelig applaus dere. Takk. Utrolig gode sannheter vi synger. Nå og i evighet. Jeg tilhører deg. Det er godt å høre til. Godt å være elsket. Godt at det er en som elsker oss så mye. En glede for meg å introdusere Ronald Boyd-Macmillan. Han har skrevet denne boken her, som er utgitt på norsk, som heter Hold fast, som er en slags lærebok. Det du må vite om den forfulgte kirke. Den er gitt ut for noen år siden her i Norge. Han har også skrevet flere andre bøker. Han er professor i systematisk teologi, underviser på Lahore, eller i Lahore i Pakistan, på et seminar der. Har også vært underviser på Forfulgt, et kjent seminar i USA. Har vært journalist i Time Magazine, og har i nesten 40 år også jobbet med Åpne Dører, eller Open Doors International. Han har reist med broder Andreas, og har i mange år vært involvert i å utvikle denne World Watch List, altså oversikten over hvor det er mest forfølgelse av kristne, og hvordan den utarter seg. Det er en glede å snart be han om å komme fram her. Og så skal han skal tolkes av min kollega Ole Lilleheim. Og Ole Lilleheim har jobbet i Åpne Dørers fra starten av i Norge, og vi kaller han av og til Mr. Åpne Dører Norge. Så det er få som er så vennlige og smilende som han er. Det er nesten umulig å ikke like Ole. Så kan jeg be Ole og Ron om å komme fram. Du må oversette, Ole. Du må oversette det. Kan jeg be de komme fram her? Thank you very much. Tusen takk skal du ha. Thank you, Morten, and for your invitation to come here. It's delightful to be with you in tropical Bergen. I don't need to translate that. No, you don't. I don't think so. No, we won't believe you if you did. But I have a friend, actually, who's Norwegian in Britain. His name is Leif. Jeg har en venn i England som er norsk, og han heter Leif. And I said, I'm going to Bergen. What should I take? Og han sa at jeg skal til Bergen. What should I bring with Hva skulle jeg ta med meg? I said a raincoat. Ja, en regnjakke, ta det med. Anything else? Noe annet? Yes, a big umbrella. Og en stor paraply. Anything else? Ja, noe mer? Yeah, spare raincoat. Og en ekstra regnjakke. But today we got up to the mountain and it was beautiful. Men i dag så var jeg oppe på fjellet, og det var fantastisk. And this is what we say in Scotland. We say Scotland's very rainy, but that's because we just don't want all the visitors to come. Og vi sier at Skottland er det mye regn, men vi gjør jo det for at ikke vi skal få så mye besøk. I did meet another Norwegian way back, actually, when I was in Hong Kong. Jeg kjente en norsk langt tilbake på den tiden jeg bodde i Hong Kong. And this was a very strange encounter, I have to say. Og det var et spesielt møte, må jeg si. I got very poor instructions. Jeg fikk egentlig dårlige instrukser. They said, we'd like you to meet someone at the airport. De sa at vi ønsker at du skal reise ut på flyplassen og møte noen der. He's 6'6", very tall. Han er 1,80, ganske lang. He looks like a Viking. Han ser ut som en viking. And he blows a conch horn everywhere he goes. Og han blåser i et sånt horn når han kommer til en plass. He blows a horn, I said. What does that mean? Hva du mener at han blåser i et horn? He said he believes that when he blows horns, walls fall down. Han tror at når han blåser i hornet, så faller murene ned. I thought, okay. So they told me his name. Så de gav meg navnet hans. And it was, typical, Norwegian, it was like Olaf trittet, there was hardly a vowel in sight.
Ja, det var et spesielt navn. What did you say it was? Yeah, exactly. I'll write it down for you. Yeah. But anyway, I had this little whiteboard and waited for him in the huge area in Hong Kong's Kai-Tak Airport. Jeg hadde en liten plakat med navnet hans på den store flyplassen der i Hong Kong. Thousands of people there, Tusenvis av mennesker der. making a lot of noise. Og det var fryktelig mye bråk. And then I didn't think he'd maybe made the flight, so I was beginning to turn away. Jeg trodde ikke han hadde klart å nå flyet, så jeg begynte å forlate området. And then suddenly this huge guy came out, Og plutselig så kommer den svære karen ut. and he lifted this big conch shell, Og han løftet opp en sånn konkylie til munnen. and he blew this ear-splitting sound. Og det kom en enorm lyd ut av dette her konkylien. And the whole lounge went quiet. Og det ble blikkstille der i hallen. And he started looking around like this, smiling at everybody. Og han begynte å se seg rundt og smilte til alle sammen. And he blew the horn again. Og så blåste han igjen. And I started to take my thing down. Og jeg begynte å ta ned plakaten. But he saw me and started to Men come han towards me. så meg, og han kom mot meg. And the police, he didn't get to me. The police took him. The police said, "Who are you?" Og han nådde ikke frem til meg, for politiet tok han og sa, hvem er du? I said, "I'm just meeting this man." Og han sa, ja, jeg skal møte den mannen. And they said, "Well, who are you?" I said, "Well, I'm a journalist here. I just was here to meet him." Og jeg sa, de spurte, hvem er du? Ja, jeg er bare en journalist, jeg er her, jeg skulle bare møte han. And they said, "Well, you're responsible for him while he's here." Men de sa, du har ansvaret for han, mens han er her. So anyway, I take him in a taxi to his hostel in Wan Chai, I think it was. Og jeg tok han til der han skulle bo. And I said, "What's the deal with this, Og conch shell blowing thing?" jeg spurte, hva er ideen rundt at du blåser inn en konkylien? I said, "I believe that, just as the Israelites blew the trumpets outside Jericho, Og jeg tror på at sånn som israelitterne blåste horna i Jericho, God tells me to come to a certain place, blow a horn, and I know the wall will fall down." og jeg tror at Gud har sagt til meg, blås i hornet, og jeg tror at murene vil falle. And he told me some places he'd been and when he'd blown this horn. Og han fortalte om noen plasser som han hadde vært, og han hadde blåst i det hornet. And I said, "Did anything happen?" Og jeg spurte, skjedde det noe? I said, "I don't worry about that. I'll leave that to God." Og jeg bryr meg ikke om det, det overlater til Gud. Okay, so I said, "Cheerio, goodbye, Olaf," and I never saw him again. Og jeg sa, ok, cheerio, jeg sa ha det, og jeg så han aldri igjen. And but that night, I remember being wakened up in the middle of the night, and I remembered something he had said. Men den natta så våknet jeg opp, og så husker jeg på noe som han hadde sagt. He'd managed to get to Beijing in 1976, which wasn't easy. Og han klarte å komme seg inn i Beijing i 1976, og det var ikke enkelt. And he said he sneaked out of his hotel and he went to Tiananmen Square, which is right in the center Og of. han klarte å komme seg ut av hotellet på kvelden og gikk til Tiananmen Square. And he said, "At midnight, I blew my horn." Og på midnatt så blåste jeg i den konkylen. And this rang a bell with me. Og det var en klokke som begynte å skime i hodet mitt. And I took out a book and I looked up a few facts. Og jeg tok opp en av bøkene mine og så fant frem noen fakta. And at midnight, on the very day, 9th of September, 76, when he blew this horn, Og den 9. september 1976, da han blåste i det hornet, they turned off the life support for Mao Zedong. og da skrudde jeg av Mao sin respirator. That's when he died. Og det var den kvelden han døde. He'd had a heart attack a week before and he was in a coma, but that's when they decided that he should go. Han hadde et hjerteanfall uka før, men det var den kvelden de bestemte, nå skrur vi av. The exact time Olaf blew his horn. På nøyaktig den tida da Olav blåste i hornet sitt. Did a wall come down? Var det en mur som falt ned? I don't know. Jeg vet ikke. I don't know what to do with a story like that. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med en sånn historie. But I had a vision of a lot of Norwegians looking and sounding like Olaf for about 20 or 30 years. Men jeg har en sånn visjon om at det er folk som Olav har hatt en visjon som sitter her i 20-30 år. But you never know who God takes. Men du vet aldri hvem Gud bruker.
and what God uses. Og hva Gud bruker og gjør med det. And at that point, when Mao died, Og på det øyeblikket da Mao døde, it wasn't long when the most populous country in the world opened itself out to the world again. og det gikk ikke lang tid før det mest populære landet i verden åpnet opp for verden. And we began to learn and see the world's largest revival in the history of the church. Og vi begynte å få lov å se og lære om det største vekkelsen av kirka i verden. Well, we're going to take a little trip. Ah, there it is. Og vi kommer til å lage en liten reise her. Because you know that our theme for this weekend is faith overcoming fear, right? Og dere vet at temaet på denne kvelden er frykt, eller tro som trosser frykt. And so tonight we're going to look at faith overcoming fear in the world. Og i dag så skal vi se på tro som overkommer frykt i verden. Tomorrow we'll look at faith overcoming fear in the church. I morgen så skal vi se på tro som overvinner frykt i menigheten. And on Sunday morning we'll think about it, faith overcoming fear in the soul, in the individual soul. Og så på søndag skal vi se på tro som trosser den sjelens fred. But tonight I want to take you on a tour of the world. Men i dag så skal vi ta en verdenstur. And you'll be familiar with the World Watch List, maybe. Og dere kjenner sikkert til World Watch lista. This is the children's version, I see. Dette er barneversjon. And this is where Open Doors has a research department that ranks the 50 countries in which it's hardest to practice the Christian faith each year. Dette er den lista som Åpne Dører offentliggjør hvert år. Med de 50 land i verden hvor det er vanskeligst å være kristen. And up until about 2013-2014, opp til omtrent 2014, it would always be getting better in some part of the world, i.e. more free, more religious freedom. Så var det alltid slik at det var flere land der det ble større frihet rundt omkring i verden. Things were better in Latin America because a lot of the extremist guerrilla groups like Shining Path had been defeated. Ja, fordi at i Latinamerika for eksempel Lysens sti var overvunnet slik at det ble lettere der i Latinamerika. China was opening up. Og Kina, de åpnet opp. In India, the Congress Party was in charge and they were a pretty good government. Og i India så hadde kongresspartiet makta og var i god regjering. But then, pretty much on the date 13-14, it began to get harder to be a Christian everywhere. Men år 13 og 14 så ble det vanskelig for kristne over hele verden. And that's never happened before in the history of Open Doors, at least, when we track persecution. Og dette har aldri hendt i Åpne Dørs historie når vi har fulgt med på forfølgelse. We are living through a global shrinkage in the freedom space to be a Christian. Og vi lever i en tid der friheten skrenkes inn over hele verden til å være en kristen. And we're going to go on a quick planetary tour as to why. Og vi vil reise på en liten verdenstur for å spørre hvorfor. But I don't want you to think of this as a bad news story. Men jeg vil ikke at dere skal tenke på dette her som en dårlig nyhetshistorie. You know, as you know from the book of Acts, the climax of the book of Acts is a man sitting under house arrest. Sitting on in house arrest. Ja. Høydepunktet i apostlenes gjerninger er en mann som sitter i husarrest. And everybody's coming into this house to talk to him and they're leaving. Og mange kommer inn i det huset, og de snakker med han, og de forlater huset. And he's in Rome. Og han er i Roma. All roads lead to Rome. Og alle veier leder til Rom. And all roads go from Rome. Og alle veier går vekk bort fra Rom. And so the gospel is reaching the whole world. Og slik kom evangeliet ut i hele verden. From a man who's sitting in chains. Fra en mann som satte lenker. So if we chain up the gospel, så dersom du lenker evangeliet, it grows all the faster. Så vil det bare vokse enda fortere. And so this is a good news story, and I'll illustrate to you why. Dette er gode nyheter. Og jeg skal forklare hvorfor. Who was possibly the most effective evangelist for Christ in the 1990s, maybe even up to about 2010? Hvem var det mest effektive evangelisten for Jesus i 90? Give me some names. Shout them out. Ja, rop ut noen navn. Who? Reinhard Bonke? Reinhard very Bonke. Much so. I mean, very, very influential, especially in Africa. Ja, og spesielt i Afrika var han aktiv. Huge figure.
Yeah. Anybody else? Noen andre? Billy Graham. Yes, that's right. Yeah, Billy Graham was getting quite old about this time, but still he was traveling the world. Billy Graham var begynt å bli gammel på 90 år, men han reiste fortsatt over hele verden. Anyone else come to mind? Noen andre som kommer på noe? Who? He's a I think Norwegian. that's more of a local man. Yeah. Det må være en lokal, jeg kjenner ikke han. Right. Well, how about this person? Hva med denne karen? This man is one of the most effective evangelists for Christ. Denne mannen har vært en av de mest effektive evangelistene for Jesus Kristus. Because millions of Muslims the world over For millioner av muslimer over hele verden looked at that man and they said, is that my religion? og så på den mannen og spurte, er det dette som er min religion? Is that really my religion? Er dette virkelig min religion? It's time to find a better one. Da vil jeg finne en bedre en. And so we are living through an amazing period. We can't say too much about it publicly. Ja, så vi lever i en fantastisk tid nå, men vi kan ikke si så mye om det i offentlig. Where literally millions are coming to Christ from the Muslim world. Men der millioner av muslimer fra den muslimske verden kommer til tro på Jesus Kristus. And the persecuted have a name for this. In church tradition, it's the same thing. We call it Easter laughter. Og de forfulgte har et ordtak om dette her, som de sier, det er påskelatter. You know when the devil tries to put Jesus to death, so he... Og du vet når djevelen prøver å drepe Jesus, And Jesus is crucified on Good Friday. han er korsfestet på langfredag, And the devil thinks he's won. He's got rid of God. og djevelen tror han har vunnet, og er kvitt han. Only to discover, of course, on Sunday that Christ is resurrected. Bare for å oppdage at på søndag så står Jesus opp igjen. And the devil has to face the fact that he helped God bring atonement to the world. Og at djevelen må innrømme at han hjalp Gud til å bringe. He did his worst, Og and God brought good out of it. Right? og han ønsker det verste, og Gud gjorde det til noe godt. So while we look at these trends around the world, they look like bad news Og når on vi the ser på surface. trenden rundt omkring i verden, så tror vi at vi ser på dårlige nyheter. But if you remember Easter laughter, Men hvis du husker påskelatteren, is good for the gospel. så er det bra for evangeliet. It's a good news story. Det er gode nyheter. Okay, so let's look at number one. La oss se på nummer 1. There are only 6, and that takes us over the whole globe. Og dette tar oss over hele kloden. Now, this is, of course, the Middle East, right? Dette er jo selvfølgelig Midtøsten. The strife in this region probably hit the headlines of our newspapers more than any other. Og det som skjedde der nede, det nådde nyhetsavisene våre. Jihadist caliphate, civil war, and Sunni Shia tensions ravaged the Middle East. Jihad, kalifatet, borgerkrigen og Sunni Shia, problemer, de raser i Midtøsten. We all remember Islamic State, of course, right? Vi husker IS. And of course, we remember in 2014, Vi husker 2014. they moved down from Syria and occupied pretty much all of northern Iraq, the Nineveh plain, as it were. Ja, det tok hele Ninive-platået i Irak. And the Christians there didn't have long to flee. Og de kristne der hadde ikke lang tid på å flykte. It was a bit like, Afghanistan today, or just a few weeks ago. Det var omtrent sånn som i Afghanistan bare for et par uker siden. We thought it would take the Taliban weeks to get to Kabul. Og vi trodde at det ville ta Taliban uke å komme til Kabul. They were there in 3 days. Det brukte 3 dager. Well, that's what happened then. Og det var det som skjedde i 2014. And my wife and I like to, when we have a World Watch list, we try to identify with some group of people on that list. Og kona mi og jeg, vi prøver å identifisere oss med noen av disse gruppene på World Watch-lista. And the question that came to me was, what would I take? What would we take if we had 2 hours to leave our house? Og jeg begynte å tenke på, hva ville jeg tatt med meg hvis vi hadde 2 timer på å forlate huset vårt? What would you take if you had 2 hours to leave your home, knowing you may never be back? Og hva ville du ha tatt med hvis du hadde 2 timer på å forlate huset ditt, for så aldri å komme tilbake? So
I didn't tell her about this. We did a little experiment. Jeg fortalte ingen det der, men vi gjorde et lite eksperiment. I got up at 3 in the morning Jeg sto opp klokka 3 en morgen. and said, let's role play this. La oss forestille oss dette. We've 2 hours to leave. Vi har 2 timer på oss. What would we take? Hva vil vi ta med oss? So we set about it. We started to gather our things. Ja, det begynte å samle opp ting. I, of course, went to my library Og jeg gikk jo til biblioteket mitt. and started taking all the theology books that I'd never read. Og jeg tok de teologibøkene som jeg aldri hadde fått lest. And then I looked around to see her, and she had put all her jewelry on Og jeg så på hun tok alle juvelene sine. a big pile, actually. I was surprised how much she had. Ganske mye, jeg var overrasket. And I said, what are you taking that for? We said, well, Jeg sa, hvorfor tar du det med deg? we're going to need to sell it, right? Kanskje jeg trenger å kan selge det. We don't know how long we'll be away. Ja, for vi vet jo ikke hvor And I lenge vi er thought, vekke. yeah, that's very practical. Ja, det er jo ganske praktisk. So I started to find tools for the car. Så jeg begynte å lete etter redskap for bilen min. Yeah, because if the car breaks down, For dersom bilen stopper, that's a disaster. så er det en katastrofe for meg. Jeg må ha verktøy. So it was an interesting experience. Try it sometime. Ja, det var interessant å erfare, men dere burde prøve det en gang. Maybe you'll have to check with your spouses whether it's okay. Og kanskje du må spørre kona di om det er ok at dere gjør det. But this is what's resulted in the Middle East. Men dette skjedde i Midtøsten. Even though ISIS has been beaten back, Ja, selv om IS hadde blitt slått tilbake, they're not beaten yet. så er de ikke slått. They're just still up in the mountains. De er bare oppe i fjellet. The Christians, only half of them have come back to the Nineveh plain so far. Bare halvparten av de kristne har returnert tilbake til Nineveh-platået. And remember, ISIS is a 5-year story. Og husk på at IS det er en 5-årshistorie. But Islamic extremism is a 100-year story. Men islamsk ekstremister har over en 100-årshistorie. And there are 2 major routes. Og det er 2 hovedrøtter. Saudi funding, Saudi money. Saudi-Arabia betaler dette. That hasn't changed. Det har ikke forandret seg. Second is you go and you get trained to kill in northern Pakistan. Og den andre er at du går til Nord-Pakistan, der får du opplæring til hvordan du skal drepe. And those camps are all still in place, training jihadis. Og de trener opp jihadister. So Islamic extremism is not going away just because ISIS have been beaten. Don't think that's the end of Islamic extremism. Islamsk ekstremisme forsvinner ikke fordi at IS har forsvunnet. And for years now, every time we compile a world watch list, 50 countries, Og i mange år nå, når vi har samlet disse 50 landene på World Watch-lista, in 35 of them, the primary persecutor is Islamic extremism. i 35 av disse landene så er hovedforfølgeren islamsk ekstremisme. So it's not going away. Så det kommer ikke til å forsvinne. But underneath, remember, it's always a good news story. Men Okay. under dette så ligger det også en god historie, en nyhet. Talked to someone, a pastor in Syria recently, Jeg snakket for ikke så lenge siden med en pastor fra Syria. and he said, I had to tell my congregation not to come to church next Sunday. Og han sa at jeg har sagt til menigheten min at dere må ikke komme til kirken neste søndag. And I said, well, that's rather sad, isn't it? Ja, det er jo ganske trist, det er ikke det, sa han. He said, well, not really, Nei, egentlig ikke. because I don't want them taking a seat away from a Muslim inquirer. I don't want them occupying a seat that a Muslim who's interested in the gospel could be sitting in. Jeg vil ikke at de skal komme i kirka og ta en plass som en søkende muslim ville ta. Underneath the civil war story in Syria, Under den borgerkrigshistorien i Syria, there's a very significant turning to Christ. så er det en snuoperasjon. Easter laughter, remember? Husk på påskelatteren. Now, I need to hurry up here. There's a second one. Det er en nummer 2. Islamic extremism has another hub or center, sub-Saharan Africa. Islamisk ekstremisme har et annet senter, Sub-Sahara i Afrika. So, if you look at the World Watch list, chances are in every top 10, there's always 4 African countries. Og hvis du ser på World Watch-lista, det er flere av de
på hver topp 10-liste så det I hvert fall 4 afrikanske land. The latest one has Somalia at 3, Somalia nummer 3, Libya 4, Libya nummer 4, Eritrea 6, Eritrea nummer 6, Nigeria Nigeria nummer 9. Yeah. And what has happened is that in this area, what we call the 10th parallel or the Sahel belt, Og det som har skjedd I det området som vi kaller 1040-vinduet I Sahel-området, you have a lot of very powerful Islamic extremist movements. så har du mange islamske ekstremistbevegelser. And of course, the one most people has heard about is Boko Haram. Og den de fleste kjenner og har hørt om Boko Haram. But there are 20. Men der 20 bevegelser. And generally speaking, this is the area where most Christians get killed for their faith. Og dette det området hvor flest kristne blir drept på grunn av troa It's si. very violent. Det fryktelig forferdelig. In northern Nigeria alone, you get about 4,000 Christians killed every year. Bare I Nord-Nigeria så har du rundt 4,000 kristne drept hvert år. And that's more than in all the other countries combined of the world. Og det flere enn alle de andre landene I verden sammenlagt. So this is, you have to think of how this happened. Og du må tenke på hva det som skjer her. In Africa, Islam came down from the north. I Afrika så kom islam sørover fra nord. Christianity came up from the south. Og kristne de kom opp fra sør mot nord. And these two evangelistic religions are meeting in these countries. Og disse to evangeliserende religionene de møtes der I midten. And that's why it's such a violent fault line. Og derfor det sånn hissig frontlinje der mellom islam og kristendom. And this is where the most significant church growth has been, of course, Og for the dette last det 40 området years. der den største kirkeveksten har vært og. I mean, if you want to say, where's the center? What city would be the center of world Christianity today? Og hvis du sier, hvilken by ville være senter for det kristendommen I verden I dag? It's probably Lagos. Det sannsynligvis Lagos I Nigeria. This is where most Christians, this is where the church is growing the fastest. Dette byen der kirka vokser mest. 600 million Christians in Africa. Det 600 millioner kristne I Afrika. And they're going to double in number all the way to 2050. Og opp til 2050 så vil det være dobbelt så mange. And so that annoys the devil. Og det plager djevelen. Because they're doing something right if they're growing that fast, aren't they? For de gjør noe riktig når de vokser så fort, gjør de ikke det? And wherever the church grows faster, Og hvor kirka vokser raskere, you tend to find persecution on the rise. så finner du også at forfølgelsen vokser. Here's number 3. Her nummer 3. I'm going to talk a bit more about this tomorrow, so I won't say too much now. Jeg kommer til å snakke mer om dette I morgen, så jeg kommer ikke til å si så veldig mye om det nå. But for the first time in 2021, China went back into the top 20. It's number 17 now. Men I 2021 så gikk Kina første gang opp på 17. plassen på lista vår. And it seems that the government of China are really afraid of the growth of Christianity. Og det ser ut som lederen I Kina frykter voksten blant de kristne. There's over 100 million Christians. Det mer enn 100 millioner kristne. They're looking at statistical projections. Og de ser på statistikkene som kommer frem. And they're thinking out 50 years in advance, because when the Chinese government make plans, they make 50-year plans. Og de tenker, når regjeringen I Kina lager planer, så tenker de 50 år frem. And if the church grows at the same rate as it has for the last 30 years, Og dersom kirka vokser I samme fart som de har gjort de siste årene, there will be 300 million Christians in 2030. I 2030 vil det være 300 millioner kristne I Kina. There will be 600 million in 2045. I 2045 vil det være 600 millioner kristne. That scares the Chinese government. Og det skremmer vettet av den Because they do not- regjeringen I Kina. They don't want to share power with the church. Og de ønsker ikke å dele makta med kirka. And so there is a big crackdown now, Så nå slår de ned på kirka I Kina. a squeeze. Det presser nå kirka. They're insisting that churches always have to have cameras now. Cameras, CCTV Ja, cameras. de insisterer på at kirkene skal ha kamera I fronten på kirkene. And they have to praise Xi Jinping thought. He's the leader of China. Og de må løfte frem Xi There he is. Jinping, som lederen I Kina. He's declared himself chairman for life.
Og han er leder til evig tid. And they are really cracking down on the churches. It's Og det- very hard. Det slår veldig hardt ned på kirka nå. It's not an annihilation strategy. Det er ikke bare det at det skal isolere deg. You're allowed to be a Christian, Du er tillatt å være en kristen, except if you're a party member. You can't be both. men unntatt hvis du er en partimedlem, så kan du ikke være kristen. But they are increasingly controlling the church. Men de prøver å kontrollere kirka. And this is new. China was getting so much more free. Og dette er en nyhet, noe nytt, fordi at kirka har hatt en stor grad av frihet de siste åra. Then you have a fourth one. Og så har du den fjerde. Hindu extremists are back in power in India. Hindu-ekstremistene har fått makta tilbake i India. This happened in 2014 first, I 2014 så skjedde det første gangen, when this man was elected, når denne mannen ble valgt. and he is the most extreme Hindu nationalist ever to get elected. Og han er den mest ekstreme hindu-nasjonalisten som noen gang er valgt i India. And they have an ideology, it's called Hindutva, Og de har en ideologi som de kaller hindutva. and it says that in the northern Gangetic plain, where the Ganges flows through, Og han in the north. northern plain where the Ganges, the river Ganges Yeah. flows through it, I den nordlige delen der elva Ganges renner gjennom, they say that's sacred to Hindus. det er hellig for hinduene. Christians and Muslims should get out. Og de kristne og muslimene skulle komme seg vekk derifra. They contaminate the land. De ødelegger landet. And so since they took power, and remember they got into power again in 2019, Og i 2019 så fikk de makta igjen. they basically send the mob round. Så sender de mobben They rundt i landet. beat up the pastor, Og de banker opp pastorene. burn the church. De brenner kirkene. And because they're the government, Og fordi at de er regjering eller har makta, the law will never catch up with them. så vil det aldri bli straffa disse som gjør And det. so India's Christians are under pressure like never before. Så de kristne i India har et enormt press som aldri har hatt før. And we've put India at number 10 for the first time. It's Og the first India- time India's been in the... Det er første gangen at India har nådd nummer 10 på lista vår. Let me just check that, actually. Jeg må bare sjekke at det er riktig, det. It's right. Yeah, number 10, that's right. I was getting mixed up with Nigeria. Yeah. This is a big church, remember? Dette er, 60 million Christians in India. dette er en stor kirke. 60 millioner kristne i India. And yet, I think the Hindus are not going to win. Og jeg tror ikke at hinduistene kommer til å vinne. Because at least 3/4 of the Christian population are what they call Dalit. Og fordi at 3/4 av de kristne er av den kasten som heter Dalit. They're very low caste. Den laveste på kasten. And the business of caste means you have to stay in the caste you were born into. Og du kan aldri forandre kasten du er født inn i. So if your father was a slaughterer of pigs, Så hvis faren din var en slakter som slakta griser, you must stay in that profession. så må du fortsette i det faget. Du kan aldri forandre det faget. And yet when they encounter Christ, Men når de da møter Kristus, Christ says everybody's equal. så sier han alle er like. Everybody's equally dignified. Alle har lik verdighet. There is no caste system in Der finnes Christianity. ikke kastesystem. And when it comes to dignity wars, as they call it, Og når det kommer til verdier, Christianity is always going to win. så vil de kristne alltid vinne. So again, the church is growing Så amazingly. kirka vokser fantastisk på tross av dette. And then you have a fifth one. Så har du den nummer 5. Narco-traffickers are out of control in large parts of Latin America. De som bringer narkolangere, de har ikke kontroll i store deler av Latin-Amerika. Now, what we mean by this is that Latin America is, of course, a Christianized continent, right? Og Latin-Amerika er et kristna kontinent. But in many countries, governments don't really control the territory. Men i mange deler av kontinentet så har ikke regjeringen kontroll i landet. In a place like Colombia, about 50% of the land is under the control of narco-trafficking gangs or guerrilla members or paramilitaries. I Colombia er 50% av landet under kontroll av
narkotikalangeren. Det blir feil, det sa jeg større. De har kontroll. And you get it sometimes even like in Venezuela, Og i Venezuela for eksempel, the government is the narco-trafficker. så regjeringen de som langer narkotika. And so the trouble is that the only group that will stand out against this Og det problemet at den eneste gruppen som vil stå imot dette, is the church. kirka. The pastors are the target. Så pastorene blir målet for dem. Very often what happens, for example, in Colombia, the guerrillas will come to the pastor Og veldig ofte det som skjer i Colombia, så vil geriljaen komme til pastoren. and he will say, and they will say, we want the young girls. Og det vil si, vi ønsker å ha de unge jentene. The soldiers need mistresses. Soldatene trenger elskerinne, And the pastor refuses. og pastoren vil nekte det. And that's when the trouble starts. Og da begynner bråket. He is the one who begins to say no to the narco-traffickers. Han den som begynner å si nei til narkolangerne. And there's more to it than that, but I'm just giving you a kind of quick handle to understand each region. Det mye mer enn dette, men det bare gir dere et lite raskt overblikk over hva det som skjer i disse regionene. In one well-known city, it's not just out in the countryside, even in a city in Mexico, Ikke bare utenfor byen, men også i en by i Mexico for eksempel. members of the gang will visit the church on a Sunday. Så vil disse gjengene komme i kirka på søndagene. And they will be looking mainly for how nice are your watches? Og de vil se hovedsakelig på hvor fine klokker har dere. What about the jewelry on the women particularly? Og spesielt på gullet som damene bærer. And they assess the wealth of the church. Og de verdsetter hvor rik er denne kirka. And then they go to the pastor Og så går de til pastoren. and they say, silver or lead? Sølv eller bly. You give us 10,000 a month. Du kan gi oss 10.000 i måneden. That's the silver. Det er sølv. Or you get a bullet. Eller så får du en kule. That's the lead. Det er blyet. And you know what happens most of the time? Og vet du hva som skjer det mesteparten av tida? They pay up. Så betaler de ut. What would you do Hva ville du ha gjort in such a situation? i en sånn situasjon? This is Mexico. Dette er Mexico. In a big city many of you have probably visited. Et stor by som kanskje flere av dere har vært og besøkt. Once I was teaching in a seminar in southern Mexico, Oaxaca province it was called. Det var en gang jeg drev og underviste i en sørlig provins i Oaxaca. And there was a woman there who was obviously traumatized. Og det var en kvinne der som var veldig traumatisert. And she had a son who was a pastor. Hun hadde en sønn som var en pastor. And they lived in a certain area in the countryside. De bodde på et område ute på landet. And they were walking together down the street. Og de gikk sammen nedover gata. And suddenly her son's brains and blood were all over her. Og plutselig så var sønnen hennes hjernemasse over hele henne. He had been shot. Han hadde blitt skutt for. And he'd been shot by a sniper. And a sniper bullet, of course, pushes everything out. Han var skutt av en snikskytter med sånn ekspanderende kule. And she said, I know who did this. It was the local godfather. Og så det var den lokale gudfaren som utførte det. So she went to him and said, why did you kill my son? Og hun gikk inn til han og så sier, hvorfor drepte du min sønn? And he said, he teach bad things. Og han sa det at han underviste dårlige ting. And she said, no, he didn't teach bad things. Nå, han underviste ikke dårlig, sier hun. He taught people to be kind, Og han lærte folk til å være snill, to be honest, til å være ærlig to be loving. og elske. And he said, yes, he Yeah. teach bad things. Ja, men han underviste på en dårlig måte. Sier, Because you can't have Christian ethics du kan ikke help. when the narco-traffickers are in charge. Ja, når narkolangerne har makta, så kan de ikke undervise kristne verdier. If Christians are honest, if they're real, if they're bold, Hvis de er ærlige, virkelige og modige, then they do not support the system. så støtter de ikke systemet. And it's violent. Og det blir vold. So they get removed. Så blir det fjernet. Latin America. So the countries like Colombia,
It's at number 30 in the World Så Watch list. et That's land- as high as it's been for many years. Et land som Colombia som nummer 13 på lista. Mexico is number 37. Mexico nummer 37. And then there's a final trend. Og så det en trend på slutten. Some of you will be aware of this. Aggressive secularists are campaigning to push out Christianity from public life in the West. Aggressive sekularister de har en kampanje der de prøver å ekskludere kristendom fra det offentlige liv Remember, i Vesten. remember I was saying how it's getting harder to be a Christian everywhere. Husk at jeg sa at det ble vanskelig å være en kristen overalt. Well, this includes the West too. Og det inkluderer Vesten også. Now, it doesn't mean at this point there's a Western country in the top 50. That hasn't happened yet. Det betyr ikke at det er et vestlig land på den 50-lista. Det har ikke hendt ennå. But something is happening. Men det er noe som skjer. The old understanding of what we meant by secularism, Og hele forståelsen av det vi mener med sekularisme, and Christians pushed for this, rightly so, og kristne som beveges mot dette, is where the state stays neutral between religions and between denominations. That's the original meaning of secular state. It's a good thing. en sekulær land, der skal staten stå som nøytral mellom stat og religion. Og det er en god ting. Because remember, our history is that Catholic and Protestant couldn't live together. They kept killing each other. At kristne kunne leve sammen, katolikker og protestanter, de drap hverandre. And so the solution was to take the government out of religion. Så det ble bestemt i og med at katolikkerne og protestanter drap hverandre, så tok de regjeringen ut av religion. And not support one against another. Slik at de ikke skulle støtte den ene mot den andre. That's okay up to a point. Og det er flott på en måte. But secularism has changed its meaning now. Men sekularisme har forandret denne meningen. And secularism means the state doesn't have to just be neutral, it has to be atheistic. Og det betyr at staten må ikke bare være nøytral, men staten må være ateistisk. The state has to push religion out. Og staten må dytte religion ut av det offentlige rom. And this is a problem because remember, just after the Second World War, Og dette er et problem, for bare husk etter den andre verdenskrig. the state took over education, hospitals, welfare from the churches. Så tok regjeringen over skolene, sykehusene og kirkene. Fra kirken, for kirken hadde undervist og hatt skolene. And so now the state has turned around and said, well, you can't have your religion even in those areas that we took from you. Og de sier at dere kan ikke ha religion inn i disse områdene, skolene, hospitaler som vi tok fra dere. And so we've got a problem with this. Så vi har et stort problem her. And we'll have to fight. I'm going to talk about that tomorrow, I think. A lot Og vi må more. kjempe. Jeg skal snakke litt mer om dette i morgen. It's a winnable fight, I think. Jeg tror vi kan vinne den kampen. I think we can beat this back. Og vi kan slå det tilbake. But it will take focus Men det vil ta fokus. and building allies. Og vi må bygge allierte. I think the crucial thing to the future of the freedom of the church in the West, for example, Og jeg tror det viktige punktet for frihet i kirka i Vesten is how well are you prepared to work with Muslims? er hvor vel forberedt er du til å samarbeide med muslimer. Do you love Muslims enough to form a front with them to protect religious freedom? Elsker dere muslimerne så mye at dere er villige til å danne en front med dem for å beskytte religion? Because they have a lot more power in a liberal society to preserve freedoms than a Christian does. De har mye større frihet til å bevare religionsfrihet enn det vi kristne har, faktisk. Because the secularists will kick Christians aside. For de sekulære vil dytte de kristne til sides, They won't do it to a Muslim men de vil ikke klare med muslimerne. because they don't want to be accused of Islamophobia. For de vil ikke bli anklaget for å være Right? være mot islam. I gave you a big word there, didn't Yeah, I? yeah. Did you do all right with it? Okay. But, you know, in my country, for example, all the adoption agencies from the Catholic Church have had to close. Ja, I mitt land i England så har alle adopsjonskontorer fra den katolske kirken måtte stenge. Because they refused to place children with same-sex couples. For de vil ikke plassere barn i katolske familier. Now, in the past, De vil ikke, ok.
You got it. Yeah. So normally speaking, they would have what the lawyers call reasonable accommodation, as it's called. De vil ha gode hjem til disse her barna. You can place, you have religious convictions, so you can keep doing that. You can refuse to place these children with same-sex couples. You place them with heterosexual couples. That's normally what happened. Ja, det som skjer nå, er at de kan plassere barna med homofile, lesbiske par, og det er det de vil. Now it is said, no, that's not allowed anymore, because that violates equalities legislation. You know what equalities legislation? Ja, Every ja, ok. Ja, før så valgte de mann, kvinne, ekteskap og plassere barna, men nå får de ikke lov å velge det. De kan, da det er diskriminering. Now that's new. Og det er nytt. These are adoption agencies that have been going for 150 years. Og disse adopsjonskontorer har fungert i 150 år. They're all closed. Men nå er det stengt. And so we have more of a crisis now. Så vi er i en krise nå. But there's no way back. Men det er ingen vei tilbake. So this aggressive secularism it's not a minor thing, it's a big deal. Og dette sekulære ekstremisme er en stor ting i Vesten. And I think it will only take maybe 5 or 10 years before a Western country shows up on the top 50. Og jeg tror det vil ikke ta lang tid, med 5 til 10 år før et vestlig land kommer opp på den topp 50-lista. But as I say, men som jeg sa, is this a bad news story? Er dette en dårlig historie? Not really. Remember back to Easter laughter. Nei, husk tilbake til påskelatter. Now this guy doesn't look like he's laughing, does he? He doesn't look like he's laughing. No, det ser ikke ut som denne karen ler. This is the Ayatollah Khamenei. Dette er Ayatollah Khamenei fra Iran. And he's the supreme ruler of Iran. Ja, han er sjefen i Iran nå. And apparently once, just a few years ago, he was at this conference with all the top ayatollahs in the country. Og for noen år siden så var han sammen med alle ayatollahene i landet hans. And one by one they came up to him and said, "What are you going to do about the house churches? My daughter has just become a Christian." Hva vil du gjøre? En av dem kom opp og sier, hva vil du gjøre med husmenighetene her i landet? Min datter er blitt en kristen og blitt medlem i en av disse husmenighetene. And it happened so often, he got really angry. Og det skjedde så ofte at Khamenei ble rasende. And he said, "Right, I'll put a stop to this." Ok, jeg skal stoppe dette. So the following evening he gets on the television. Og den kvelden etterpå så kommer han på TV. And he's on all the channels. Og på alle kanalene i Iran. You couldn't switch him off. Well, you could switch him off. On all the channels. Om du skifter kanal så var han der også. And all he did was talk for an hour about the danger, the evil of the house churches. Og han snakket i en hel time om faren og det onde med huskirkene. They are agents of the great Satan America. Og de er agenter til den store Satan Amerika. They're all paid for by the CIA. Og det betales av CIA. If you go to them, dersom du går til dem, they will serve you soup. Så vil de servere deg suppe. And it will be poisoned. Og det vil være gift. And on he went. Og slik fortsatte han. And you know what most people did watching him? Og vet du hva de fleste som så på han gjorde? They looked at each other and they said, "What's a house church?" Og de så på hverandre og sa, hva er en husmenighet? What's a house church? Hva er dette? Because if he hates them, så dersom han hater dem, we'll like them. Så liker vi dem. Because the ayatollahs who rule Iran are hated by the people. For de ayatollahene som hersker i Iran er hatet av mennesker. And so the house churches saw a big spike in their numbers. Og huskirkene begynte å vokse. Thanks to the Ayatollah Khamenei. På grunn av ayatollahen. Easter laughter again. Ja, påskelatteren kommer igjen. And then this works even on a more individual level. Og så går vi ned på et mer individuelt nivå. This is a lady we used to call Auntie Mabel. Dette er en kvinne som vi kalte tante Mabel. She was a doctor in Beijing. Hun var en lege i Beijing. A close friend of the great Chinese leader Watchman Nee. I don't know if any of you have heard of Watchman Nee. Har du hørt om Watchman Nee, en stor leder i Kina? Anyway, when the communists came in, she was pushed out of her house. Da kommunistene kom inn, så ble hun kastet ut av huset sitt. And very persecuted. She was made to live in a little shed at the bottom of the garden.
Hun ble veldig forfulgt og måtte bo i et lite skur nede i hagen sin. And because she was such a well-known Christian, the Red Guards at the time used to come and beat her up every day. Og fordi hun var så velkjent kristen, så pleide rødegardistene å komme og banke opp. And they erected this huge sign outside her house. Og så slo de opp et stor plakat på utsiden av huset And it hennes. said she had been guilty of distributing Bibles, she had been guilty of praying for people, of evangelizing. Og hun var No one should speak to her. Og hun var skyldig for å evangelisere, for å distribuere bibler og be for syke, og at ingen skulle kontakte henne. And she said, I went into hell. Og hun sa at jeg gikk inn i helvete. Said they didn't put me in jail, but nobody would speak to me. Det satt meg ikke i fengsel, men ingen snakket med meg. Even that childhood friend would walk on the other side of the Til og med de barndomsvennene vil gå rett forbi og ikke snakke med henne. And one day she was chopping vegetables, Og en dag mens de var kappa grønnsaker, and she thought, Lord, I'm an old lady. Let me just bring the chopper down on my wrist. Gud, jeg er en gammel kvinne, kan ikke jeg få lov nå bare komme med denne øksa og bare hogge? I've no more purpose. What's the point of living? Hvorfor må jeg leve? But she said, I never did bring that chopper down. Du sa at jeg brakte ikke den øksa ned. She said, I can't say an angel appeared and snatched away the... Nothing like that. Jeg kan ikke si at det var en engel som stoppet meg for å hindre meg. Ingenting sånn. I just got the strength to keep going from day to day. Men jeg fikk bare en ny styrke for å gå fra dag And til this dag. went on for years. Og slik gikk det år etter år. Well, maybe thanks to Olaf, Mao died in 76, as we heard earlier. Ja, takk for det som Olaf gjorde i 76, at Mao døde. And China began to relax a little. Så begynte Kina å slappe litt av. But she still had to stay in her little garden shed. Men hun måtte fortsatt bo i det lille skuret. But at night, she would get wakened up by people coming down the garden and knocking on her door. Men på kvelden så begynte folk å komme til skuret hennes og banke på døra. And she would open the door and she would start to recognize their faces. Og hun åpnet døra og begynte å kjenne igjen ansiktet på disse mennesker. She'd seen their faces in the newspaper. Hun hadde sett ansiktet deres i avisene. They were high-ranking members of the party. Det var høye partimedlemmer. And they all had the same question. Og alle hadde det samme spørsmålet. Do you have any Bibles? Har du bibler? And she said, why are you asking me? Og hun sa, hvorfor spør dere meg? I'm just an old lady. Jeg er bare en gammel And kvinne. they said, well, years ago we remember this big sign outside your house. Ja, men for mange år siden så husker vi de plakatene på utsiden av huset ditt. And it said you had been found guilty of distributing Bibles. Og du var funnet skyldig i at du distribuerte bibler. Do you have any left? Har du noen igjen? Maybe you buried some and you could give me some. I want to read the Bible. Kanskje du har gravd ned noen. Kan du ikke finne det? Jeg vil lese Bibelen. And so at 81, Så i 1981 she became the first Bible distributor for China again. så ble hun den første bibeldistributøren i Kina igjen. And she gave Bibles to the elite. Og hun ga biblene til partieliten i kommunistpartiet. And people owe their faith to that woman's endurance. Og på grunn av Olas tro så ble hun... But you see, remember the big sign? Men That was her humiliation. Men det store plakaten var hennes ydmykelse. But yet, in the providence of God, Men i Guds øyne that was him advertising that she was going to become a Bible distributor to the top members of the party in 20 years' time. så om 20 år så skulle hun bli en bibeldistributør til partimedlemmene i kommunistpartiet. I love that story because it says you're never too old to do a great work for Og God. jeg elsker den historien, for du er aldri for gammel til å gjøre Guds arbeid for She Gud. did her best work at 81, Så hun gjorde det beste hun gjorde etter 1981. and she died at 93. Og hun døde i 1993. An amazing decade of service. Og det var et utrolig tiår hun fikk lov å tjene. So, Easter laughter, don't forget it. Så ikke glem påskelatter. It is getting more difficult to be a Christian everywhere in the world today, including here. Det begynner å bli vanskelig å være en kristen overalt i verden, inkludert her. And that's not bad news for the gospel. Og det er ikke dårlige nyheter for evangeliet. Because no matter what evil does to us, Så uansett hva det onde gjør mot oss, God has the last laugh, Gud får den siste latteren. and so do we. Og det gjør vi også. Amen? Amen. Amen.
kors du bar. Det var mitt kors du bar, for at mitt liv kunne leves i frihet. Og når mitt liv du har, så jeg vil gi deg min lovsang for evig. Hellig er ditt navn, Jesus. Du fortjener alt. Hellig er ditt navn. Hellig er ditt navn, Jesus. Du fortjener alt. Hellig er ditt navn. Og nå har skammen dratt, så jeg kan stå her for alltid i kjærlighet. Og skylden er betalt, så jeg vil gi deg min lovsang for evig. Hellig er ditt navn, Jesus. Du fortjener alt. Hellig er ditt navn. Hellig er ditt navn, Jesus.
Hans navn hellig. Og han bygger sitt rike på jorda. Det ikke alt vi forstår, men vi en del av det riket. Åpne dører, vårt oppdrag det ikke å få forfølgelsen til å stoppe, eller å hjelpe folk vekk fra forfølgelsen. Men det å styrke våre søsken på alle de måter vi kan, så de kan bli stående og være lys i mørket. Vet dere at håpet for Nigeria, håpet for Nord-Korea, det våre søsken. For det de som kan bære lys inn dit, og være lys og være håp. Anwar, som dere så i begynnelsen, den unge mannen fra Syria, han fikk hjelp på et håpssenter. Hva et håpssenter? Det en kirke i Syria eller Irak, og Irak, som strekker seg ut til sitt nærmiljø, som vil gi håp til sitt nærmiljø. De ute med nødhjelp og matpakker til familier, til syke, til gamle som ikke har mat. Folk kan komme dit og få traumehjelp, bibelgruppe, undervisning, barn kan få undervisning. Alt dette som hva det lille samfunnet trenger. Og de hjelper kristne, og de strekker seg ut til muslimer. Nå skal dere få møte en pastor Abdallah, som med, og han prest og har et håpsenter i Aleppo. Nå må jeg se her, 125 menigheter i Irak blitt håpsenter. Og i Syria så 40 av menighetene vi jobber med håpsenter. Med din hjelp så ønsker vi å være med og forandre alle menighetene der til håpsenter. Så hvis dere har lyst til å være med og gi, så kommer Vipps-nummeret opp etter hvert. Og så det en kortautomat bak metronkjartene. For dere som går bak, husk avstanden. أشياء كثيرة موجودة في واقع الناس، صعوبات إنه يبقوا ولا يسافروا. مشان هيك محتاجين نسند الناس لحتى يقدروا يبقوا. محتاجين نسند المسيحيين لحتى يقدروا يبقوا على هيدي الأرض اللي هي أرضهم. أول شيء الشعور هو ناجم من دعم إلهي لحتى اللي سندنا فيه طول الحرب. يعني عندي شعور هو اللي بيعطيني هذا الدافع بالكنيسة لنكمل. ونحن ككنيسة مكملين لنشوف شو بنقدر نمشي مع الناس لنساعدهم. البداية كانت صغيرة كتير ويمكن ما بيتجاوز 100 عائلة. مع الفرص اللي صارت لنا درصل لحدود 2000 عائلة كل شهر كنا نقدر نساعدهم. والأمور الأساسية اللي كنا بنساعد فيها هي أمور غذائية. ونحن ككنيسة مكملين لنشوف شو بنقدر نمشي مع الناس لنساعدهم. مفكرين بأمور بيحتاجوها ليبدوا عمل. فعم فكر بمشاريع صغيرة لناس لعائلات تبدأ بأعمال صغيرة من أجل معيشتهم. Որտեվ մենք դարիներ առաջ որ այս խանութը բացինք, այս հարցերը, բادرազմը եւ որ վրան ջնշեց, Էմերալ ընտանեկան միջոցներով, ամուսինի սիվանտությամբ, ադոր վարականերով ինձ համար անգարելի էր որ մտնեի այս խանութը։ Եվ վերջավես մեր հովիվին օգնությամբ եւ այս հաստատության օգնությամբ մենք կրցանք այս խանութը փանալ։ Այս իմպարերը քիչ են շնորհակալություն հայտնելու, մեծապես շնորհակալ եմ, որովհետև շատ մեծ ֆրգակին եղավ այդ անցին օգնությունը, որ ինձ համար հասավ. بحب أقول شكرا لكل شخص ساعدنا ككنيسة موجودة في حلب.
بتوقع وبصلي إنه الشخص اللي عم يسمعني يكون قادر يساعد الكنيسة في حلب لحتى تقدر توقف جنب الناس وتساعد الناس، لحتى نشوف مستقبل حلب وسوريا أفضل، ويرجع ينعاد العمار ويرجع ينعاد الخير لهذا البلد. Hjelpe oss å bringe godhet tilbake til dette landet. Og det vil vi jo. Takk for gaven. Jeg har bare lyst til å velsigne den. Jeg bare takker deg, himmelske far, at vi kan stå sammen med våre søsken, også på denne måten med å gi av våre midler. Jeg ber deg om at du velsigner denne gaven rikt i Jesu navn, så den kan bli multiplisert og hjelpe mange av våre søsken i Syria, Irak og det området rundt. I Jesu navn. Amen. Jeg vil bare nevne, hvis det er noen her som kunne tenke seg å være med og være ett med dem, som vi har kalt for fastgivertjeneste, så ligger det en lapp på stolen. Den kan du fylle ut og gi på standen. Det er veldig, veldig frivillig og veldig, veldig kjærkomment. Nå skal vi bruke bitte litt tid på å be for våre søsken. Ole Petter Livden, han er regionleder, eller regionleder i Vestland. Skal fortelle litt grann, og så lede oss i bønn. Ja, det vil jeg gjerne gjøre. Jeg skal få litt opp på skjermen. Men i dag har vi fått lov å høre Ron si alt jeg hadde tenkt å si til dere om et område som jeg har fått lov å se hva vi får lov å være med på sammen med Gud. Og det er i Syria og Irak. Dette er området som vi har sett alle på nyhetene. Vi har sett hvordan vi glemmer aldri TV-bildene med IS-soldater og kristne på flukt. Det var utrolig dramatisk hvordan liv blir snudd opp ned, og kristne opplever en voldelig forfølgelse som mangler sidestykke, tenker kanskje vi. Men det er faktisk sånn at det å være forfulgt for troen sin på Jesus, det er historien til de kristne i dette området. Og i dette området som ligger midt i kanskje et utrolig urolig område i verden, der er det kristne søsken som lever livene sine og vitner om Jesus, ja, bare med sin egen tilstedeværelse, som vi får lov å være sammen med og oppmuntre i det livet de lever. I Irak så har vi sett de siste 10 årene at fra å være over 2 millioner kristne, så er det i dag tallet litt forskjellig, men under 200 000 kristne igjen i dette landet som har hatt kristne i hele den kristne historien. Og det er tøffe realiteter, men midt i dette så er det for vi møter mennesker som brenner for Jesus, og som viser hvem han er gjennom livene sine. Og det du ser der, det er min hånd på en gudstjeneste i Irak. Jeg fikk stå sammen med flyktninger og så ned i min egen hånd på det så ikke ut som et brød, men det var det det var, og et lite beger. Og så plutselig så var det en stemme inni meg som sa, det er bare ett legeme, det er bare ett brød. Og så vokste realitet frem at dette er mitt folk. Det er ditt folk, det er mitt folk, det er min familie. Og det var som hjertet mitt vokste. Og så kjente jeg, dette er mitt folk. Og det er faktisk det vi tror. Og det er det Jesus har sagt til oss. Vi hører sammen. Og det forandrer hele perspektivet i møte med mennesker. På denne gudstjenesten så fikk jeg lov å være sammen med flyktninger fra Syria, fra Irak. Mennesker som måtte rømme for alt de hadde. Men det de hadde, det var en fantastisk glede over å tilbe Jesus, sånn som vi har gjort her i dag. Og så hadde de en utrolig takknemlighet og tro til han. At det var han håpet var til, ikke til en regjeringshær eller fremmede styrker, men det var deres håp til Jesus. Og jeg må si at jeg lærte noe i møte med disse søskene mine.
Han som står bak oss her, det er fader Daniel. Han er en av de som står som et sånt symbol på håp, og som er modig og taler på en måte evangelisk sak midt i fiendtlige omgivelser. Og en mann som har opplevd at så mange rundt han har valgt å reise bort fra dette landet, så velger han å bli. For han vet at han og er en av de som er lys og salt i dette landet, som er håpet for sin nasjon og håpet for generasjon kristne, som skal være med å bringe Jesus både til deres nasjon og til regionen. Og i dag så skulle vi egentlig hatt en hilsen fra Daniel, men på grunn av et dødsfall i familien, og nå må du, Kristine, hente mobiltelefonen min, for den har jeg glemt, den må jeg ha, så fikk ikke vi det. For vi vet at dere skal få lov å møte han, men vi åpnet dører, det er fantastisk. Det skjedde nemlig sånn at siden ikke det gikk, så skjedde det noe annet som var veldig stilig, og det var at når klokken var 18:40, da var dere på vei hit. Da var det noen som reiste ut på gaten i Bagdad og intervjuet noen kristne barn. Og de har en hilsen til oss. Og den kom, så den er ikke oversatt. Dere skal få lov å møte disse nydelige barna, og så skal jeg fortelle hva de sier, før vi skal fortelle litt mer om det som skjer i Bagdad. Nå håper vi filmen kommer der. صلوا لأجلنا للمدارس وتخلص كورونا شكرا جزيلا. شكرا رواي محبكم هواية. شكرا رواي من أجل مساعدة أطفال العراق ومن أجل نتمنى أن تصلون من أجلهم ومن أجل العراق كله. وتعرفون هسه احنا راح يصير عندنا انتخابات واحتمال يصير انفجارات والوضع مو زين أبد بالعراق. ونأمل أنه يصلون من أجل العراق ومن أجل الانتخابات أنه يرجع العراق مثل قبل ويرجع بأحسن صورة. شكرا. احنا أطفال العراق صلوا لأجلنا للمدارس وتخلص كورونا شكرا جزيلا. Vi blar videre. Vi vil se det 1,5 gang. Disse her, de hilser til oss i kveld. Og denne første gutten, han hilser til oss i Norge og sier at vi er barna i Irak, og dette er de kristne barna i Irak som hilser til oss. Vær så snill å be for at de får en utdanning og for korona. At det skal ta slutt. Og tusen takk. Og den andre gutten, han sier takk til alle i Norge. Vi elsker dere så høyt. Tenk at det er noen som elsker oss i Norge. Og så sier denne kvinnen, tusen takk så mye for dere. Bry dere om barna i Irak. Vær så snill å be for dem. Og for det kommende valg i landet vårt, og for at situasjonen i Irak skal bli til det bedre, like bra som før. At det skal være trygt, og at vi skal ha fred. Og tusen takk for deres bønner. Tusen takk for deres bønner. Er ikke det flott? Det er ordentlige mennesker, virkelige mennesker. Det er vår virkelige familie vi får lov å være med og be for i dag. Og de vet at vi er der, og de regner med oss. Og de trenger at vi ikke glemmer dem, at vi omsetter de hjertene våre. Det skal vi gjøre i dag. Men dere skal få lov å høre en historie til fra Irak om det med håp. Dette som vi ser bak oss, det er Jacqueline og hennes bror. Og hun er en av de som har fått nytt håp gjennom den tjenesten de får stå på. De har fått lov å være med og gi hun muligheten til å starte en forretning etter at hun hadde mistet alt etter å ha flyktet fra IS. Og jeg fikk lov å se den søknaden hun hadde søkt til den lokale kirkekomiteen. Og når jeg leste den, så skjønte jeg at dette var en dame som hadde et gir som jeg skulle ønske jeg hadde hatt. Hun hadde ingenting, men hun satset alt. Bak henne står broren hennes som er psykisk utviklingshemmet, og så har hun en mamma som er syk, og så har hun ingenting. Men jeg fikk lov å komme inn i butikken, så hun startet ut av nesten ingenting. Og denne damen, hun hadde business-talent, og hun glødet av håp, og ville bli i Irak for å være med å bygge det kristne fellesskapet opp igjen, og vitnesbyrd om han. Og dette er helt fantastisk, for Jesus gir håp både i Norge, men også i Irak. Og det er dette vi får lov å være med på, forandre verden. Det er utrolig stort.
Og jeg må jo si at det er ikke sånn i Irak at damer henger seg rundt halsen og klemmer vilt fremmede menn, men det gjorde hun. Og det var fantastisk. Og det er sånn i familier, vi kjenner kjærligheten. Og vet du hva, selv om ikke du er i Irak, så kan du få lov til å omslutte dem i kjærlighet. Du kan få lov i bønn å kaste deg rundt halsen din og være med på det som de gjør. Det er fantastisk, ikke det? Nå skal Ann-Kristin og Helge Holderud være med. Nå skal vi be for Irak. Så velkommen frem. Og da skal vi ha fordelt denne bønnen på hvem som skal be for hva. Og litt lyd. Ja. Da skal vi bare be innledningsvis, og da skal vi be for Anwar, og vi skal be for Jacqueline, og vi skal be for kirken i Syria og Irak. Og i den kirken så er det ledere, der er barn, der er voksne, der er eldre, og vi må omslutte dem i bønn. Og vi skal be for den totale situasjonen i landet. Så da ber vi, Herre, vi kommer frem for deg, og vi har lyst til å løfte frem for deg Jacqueline. Jeg ber for Jacqueline. Jeg takker deg for det håpet som hun har fått gjennom Åpne Dører som et redskap i din hånd. Bare ber om at du må styrke henne videre. Du ser at du har lyst til å være med og bygge opp kirka i landet. Takker for stå på motet som hun har der, og fått bygd opp forretninger som kan ta seg av familiemedlemmene der. Og bare velsigne og rikelig, og bare ber om at du skal være stort vitnesbyrd for deg der. Amen. Himmelske Far, vi takker deg for det vi har hørt og sett i kveld. Takk, Far, for at vi har fått et nytt syn på at det djevelen holder på med er bare krampetrekninger. Og seieren, den er din, Jesus. Og vi priser deg for at dette også gjelder i Midtøsten. Takk for alt det som skjer der, Herre, med at mennesker vender seg fra islam til tro på deg, Jesus. Vi takker deg for at du er mektig til å bare fortsette dette arbeidet. Vi ber for Anwar, og vi ber for alle de andre ungdommene her som har vendt seg til deg. Takk for at du gir håp midt i en håpløs situasjon. Takk for at du gir håp til denne kvinna som Ole Petter nettopp viste oss med butikken der. Og vi bare takker deg, Herre, for at vi får lov å være med og få være ett med disse kjære brødrene og søstrene. Gode himmelske Far, velsign de, beskytt de, og vi bare ber om at du gir dem alt det de trenger av kraft og kjærlighet og frihet, selv om de blir forfulgt. Det ber vi om i Jesu navn. Amen. Ja, kjære Jesus, så vil vi også be om at du må utvide våre hjerter og gi oss troens øyne i møte med den realiteten som ser umulig ut. Disse barna som ber om en fremtid, som ber om håp, og som ønsker og søker det og ber i sin nasjon. Vi vil være med, Herre, og be om at ditt rike går frem. Til tross for at det ser ut som det går helt gale veien, så vet vi, Herre, og du har gjort det før, at du kan gjøre det igjen, Herre. At evangeliet sin kraft skal forandre nasjonen, det ber vi om, Herre. Og vi bare vil be for disse barna vi så på videoen i sted, Jesus. Vi ber for de individuelt. Den gutten, den jenten, disse barna, Herre. Må du komme og velsigne de. Må du komme og gi de fremtid og håp, Herre. Må du reise opp barn som blir ledere i denne nasjonen til å bringe ut evangeliet for rettferdighet. Det er de som ser til de som er undertrykt, de som bringer ditt rike inn i denne nasjonen, Herre. Vi velsigner de. Og så ber vi for kirken som helhet i denne regionen, Herre. Må du være hos ledere, Herre. Styrke de. I familiene deres, i menighetene. Herre, vi bare velsigner de. Og så ber vi, la ditt rike komme, din vilje skje. Og ditt lys skinne i denne regionen som aldri før.
I Jesu Kristi gode navn. Amen.
Til deg vil jeg gi mitt hjerte, mitt liv, min Gud, du vil alltid stå fast. Til deg vil jeg gi mitt hjerte, mitt liv, min Gud, du vil alltid stå fast. Min klippe du, min frelser du, du trofast i alt du gjør. Til deg vil jeg gi mitt hjerte, mitt liv, min Gud, du vil alltid stå fast. Min klippe du, min frelser du, du trofast i alt du Supert, vi går mot slutten nå. Det skal være åpent i kafé her ute, som Kanal U driver. Det blir veldig bra. Og så det også mulig til å kjøpe bøker. Linda, hva har vi av bøker? Det masse forskjellig. Det har kommet en helt rykkende fersk som handler om vekkelsen i Iran. Jeg har ikke rukket å lese den selv, men jeg gleder meg veldig. Så kikk på bokbordet, så har jeg noe her. Det altså en reise gjennom apostelgjerningene sammen med den forfulgte kirka. Det en samtaleguide, 8 leksjoner, farlig tro heter den, vil garantert utfordre og inspirere. Og den kan brukes i menigheten, i familien, i bibelgruppen. Så kikk på det, og det Ronald Boyd-Macmillan som har utarbeidet den. Så kan jeg anbefale. Så det altså kveldsmøte klokken 7 i morgen kveld. Og så det mye program i løpet av dagen. Det finner du på det programmet som ligger på stolen din. Det skal være årsmøte i Åpne Dører. Klokken 11. Men årsmøte i Åpne Dører, det ikke som andre årsmøte. Det kom og se hva Herren har gjort. Og det mange gode ting Gud har gjort, og mange gode nyheter vi har å fortelle om der. Klokken 11 i morgen her i bygget. Nå når vi går mot slutten, så tror jeg lovsangsbandet vil ta en sang til, men du kan sitte her og nyte det hvis du vil det, eller du kan i all høflighet gå ut og kjøpe mat eller bøker, eller sette deg ned i kaféen og snakke med folk. Så gjør det som greiest for deg å gjøre. Men vi bevarer den gode atmosfæren som her. Og takk for at du var her i dag. Takk for i kveld, og ha en velsignet natt, og på gjensyn i morgen.
faktisk få høre om det som skjer. For det veldig mange som lider og synes det blir snakket for lite om generelt. Så jeg vil veldig gjerne støtte.